kjære, ja, nå er døden den neste vennen du møter på. Der står din frelser på andre siden. Med åpne armer han venter. Stått fjellstøtt i hans slags vind. Og jeg, jeg er prest, Magnus Bengtsson, Hestis beste prest. Å, eneste. Jeg er presten til drossen. Og jeg, jeg kom fra en lille barne, Guds den heilige stigen en synning. Bli her nå, bli kjent med henne. Det vil ikke du angre på. På din visdom, altså, femårig mannskap og mer enn 12.000 mark med sølv. Du er mer enn statsinntekt i Norge på et helt år. Du skal ha. Legg sverden ned. Ja, prest Magnus Bengtsson, Peder Tømsberg. Vil du gi denne mannen ditt ja i dag? Men fra første dagen du viste oss og ga meg ro til å Du, nei, men da, du, takk! Sier du, sier du, ikke sier du!